Pinky, ¿es un brinquiente? Pinky. Ya come. Ya, Bonnie. Ya, banana. Ya, vamos. Brinkjente. Å, du er flink. Å, så bra. Å, takk skal du ha. Brinkjente. Kom da, Mingi. Kom, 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 kom. Der, ja, så flink jente. Å, så kult. Å, bra, Mingi. Mingi. Kom da. Boma. Kom da. Ja, tann. Jeg går tann. Tann. Tann, Mingi. Du er flink. Du er dyktig, altså.